Hei sammen, folkens! I dag det på tide med episode 17 av God Jul. Og jeg har jo lovt dere at jeg skal pynte den fine bilen min enda mer, og gjøre den enda mer harrig og enda styggere. Og det tenkte jeg vi skulle gjøre i dag. Så jeg har litt diverse stasj som vi skal pynte med. Jeg har litt snøspray. En del nye figurer som skal gå i frontruta, for der var det litt lite. Et skikkelig tøft klistermerke med reinsdyr og nisse. Og ikke minst så har jeg reinsdyrøra og reinsdyrnesa til bilen, som vi også skal sette på. Så det her, det blir skikkelig stygt og skikkelig artig, så akkurat sånn som jeg liker det. Så da tenker jeg at vi egentlig bare setter i gang. Det faktisk usedvanlig vanskelig å finne sånne små figurer. Men jeg fant noen flere på Søstrene Grene. Jeg ser at jeg mangler en. Jeg hadde en liten skihopp-nisse også, men han hadde blitt borte. Han hadde ikke lyst til å være med. Men jeg har i hvert fall bare kjøpt tre forskjellige nye nisser. De her. I tillegg til et tre. Sånn. Sånn, der står det. Så fint. Han her lille blingen tenker jeg blir fin rett foran adventsstaka. Så jeg tenker at han kan få lov å sitte her. Og der ble han jo så fin. Jeg tenker at han her luringen skal få lov å kikke utover. Han setter vi her. Der står han fint. Sånn. Og han her, han kan stå der, tenkte jeg. Og kikke litt opp, sånn. Da har jeg i hvert fall fått litt mer liv her i nissehagen. Helvetes lys. Da har jeg i hvert fall fått litt mer liv og røre her i nissehagen min. Jeg synes at det gjorde seg. Jeg kunne enda fylt på mer der borte, men der det jo ikke så nøye siden man skal se hvor man kjører. Men nå synes jeg det begynner å bli trivelig her, og det var godt med litt nye figurer. Jeg vet ikke med dere, men jeg synes at stjernene i bakrutene gjorde skikkelig susen. Men det er en ting som irriterer meg, og det er at man kan se batteriholderen. Derfor tenkte jeg å gjøre noe med det, og bruke snøspray. Jeg har aldri testet det før, og jeg tror det kommer til å forsvinne, så straks ruta blir full av is, og man må skrape. Men det er verdt et forsøk, og siden snøen her hjemme har forsvunnet og uteblitt, så får vi pynte bilen litt og få snø på den måten. I full fart skal jeg bare ta og maskere rundt vinduene av kamera. Sånn! Da har vi maskeringsteip. Det er ikke så farlig om vi kommer litt utfor, for det går bort med vann, og jeg har våtservietter. Så det er ikke noe krise. Jeg har bare satt maskeringsteipen, så det ikke skal bli så sinnssykt mye arbeid etterpå å ta det bort. Jeg regner med det bare å riste. Jeg er jo livredd. Kom an, snø. Der. Skal dette se ut som snø? Oi. For best resultat, lagre og bruk i ca. 20 plussgrader. Denne er sikkert 3 grader varm. Jeg tror vi varmer denne litt opp, og i mellomtiden så gjør vi litt andre ting. Jeg tenker at vi i mellomtiden prøver å montere det fine klistermerket mitt. Det er en julenisse og et reinsdyr som skal stå her. Og så er viskeren. Det skal være armen til nissen da. Så når du bruker viskeren, så vinker du til bilen bak deg. Den er jo veldig søt da. Den skal inn på der. Sånn. Oi, nå ble han jo veldig, veldig skjev. Helvete, ja, nå ble han skjev. Så det armen. Jeg håper den passer på her. Sånn, da den på. Nå må jeg bare prøve viskeren litt for å se om det ser bra ut når han vinker til oss. Jeg synes at han nissefar ble ganske kul egentlig, så det her var en kul greie. Nå har jeg fått varmet opp sprayen litt, så får vi se om det går litt bedre nå. Det var ikke akkurat vakkert.
Nu begynner det jo bli ulovlig det her. Det dekker jo litt mer enn det burde. Herregud, det her gikk ikke bra. Det kan jo diskuteres hvor vakkert det ble, men nå har jeg i hvert fall fått dekka for den stygge batteriklumpen her. Så jeg tenker vi bare gjør det samme på andre siden, og så får vi se om vi sier oss fornøyd da. Nå står det egentlig bare å få på reinsdyrørene og nesa, så er bilen ganske så klar for jul. Jeg har jo helt ny fanger på Peugeoten og har ikke fått satt på emblemet enda, og det er egentlig ganske greit, for nå passer nesa rett inn i der. Sånn, da er nesa på. Jeg vet ikke helt hvordan denne skal på, men jeg lurte lenge på om den skulle på vinduet, så at man bare lukket igjen vinduet, så var den inni. Men jeg har min mistanke om at den egentlig skal på her, så jeg tenker at vi prøver det. Skal vi se. Ja. Hæ? Det der må jo være gulle godt. Sånn. Herregud! Da er jeg ferdig med dagens pynting av Peugeoten. Så da gjenstår det jo egentlig bare å se hvordan den ser ut med de fine nye ørene og den fine røde nesa. Det var alt for denne episoden. Så håper jeg du liker og abonnerer og kommenterer. Så ses vi igjen i neste video.